Har du mer, Nils? Nei, du har ikke noe flere. Har ikke jeg flere? Nei. Jo. Nils. Det er som vanlig. Du bestemmer hva er rett. Det er god rett. Ja. Det innrømmer vel Nils av og til at den kan være litt vanskelig å være tett på hele tiden. Og vi kjører oppvarminga da! Så det hender av og til at jeg tenker at når jeg søtter, nå drar jeg hjem og leser stilling ledig. Fy meg en annen øyne. Hvordan? Og vi kjører oppvarming! Glitter det noe, Risse? Det er rart at du setter deg, men du har, vi har jo sett deg nære hverandre mange ganger, ja. Den går bra, ja. Driv og korte ned på perioden nå. Husker du på i landslagssamling? At du holdt på å spørre, ja. Og vi hadde det veldig artig. Hold i fri der! Hold! Slå til en og gå til en der! Som sagt, når du skal snakke til noen som er veldig langt unna, så må det høres. Asar! Bruke stemmen, ja, det er vi nødt til. Men stort sett så utvikles fotballspillere gjennom fornuftig orientering, og ofte da i toveis samtale. Terry, jeg skyter deg en dag! Gå til en ny mann, vel! Sånn, ja. Først bare, når tenkte du at du kom til å bli en trener av format? Altså, når vokste treneren fram? Ja, vi trengte å diskutere format, men når kjente du at det var fotballtrener du ønsket å bli? Snakk om å ha, man kan ha fotballtrenere i magen, og du hadde jo pedagogikken fra skolen samtidig. Selv, da, nei, jeg skal ikke. Ja. Nei, det var ganske greit, ja, fordi at jeg var jo interessert i idrett. Mm. Og så ble jeg da lærer eller lektor i den videregående skole. Mm. Det er veldig kort vei fra det å være lærer på et gymnas, eller også på et universitet, og det å være fotballlærer, som du er som hovedtrener. Du gjør grunnlaget er viktige pedagogiske eller didaktiske regler, og når du setter dem sammen til et system, ikke sant? Altså måten du formidler på. Mm. Hvis jeg sier at den evnen til å se og lytte og oppfatte et potensial og egenskaper hos spillere, det har vært en spiss, det har vært en spisskompetanse til deg, Nils. Ja, det var det. Og du var jo med og skapte den. Fordi at når man har holdt på, jeg begynte jo da som trener da i 1971, ikke sant? Og liksom til slutt så tror du liksom du kan alt, og da må de andre nå skjønne det der med en gang, ikke sant? Mm. Og da blir du ingen lytter, vet du. Du blir en sånn læringskrever på en måte. Mm. Altså du krever at du må da skjønne det da, gutt, ikke sant? Mm. Mm. Og du har jo laget verdens beste beskrivelse av det. Jeg husker da vi hadde den indre konflikten da jeg skulle ha forlengt. 93. Når det var det, sa du? 93. 93, ja. Når gamle Eggen da, allerede da, skulle jeg si, har holdt på så lenge at den har sluttet å høre på noen, vet du. Bare, og da sa du at det henger en verbal giljotin over høyet på deg. Sånn, det er ingen som har fått rett i nå, når de har gått ifra deg. Bare suppler deg på det, for at det var egentlig et svar på din replikk med at døra mi er alltid åpen til kontoret. Ja, riktig, ja. Og da sa jeg at det spiller ikke en rolle hvis folk opplever at det henger en verbal giljotin over døråpningen. Ja, ja, sånn var det, ja. Og det er liksom, og det var, og det lærte jeg fenomenalt mye av, altså. Fordi at, så jeg ble på en måte etter den konflikten, ble på en måte en sånn nyforelskelse, sier jeg da. I hvert fall opplevde jeg det sånn. Og liksom, det førte oss da inn i Champions League. Det tror jeg er helt riktig analysen. Ja. Men plutselig blir idyllen brutt.
5 minutter før flyet skal gå, mangler Rosenborgs nyanskaffelse Thomas André Ødegård. Far selv tar mobiltelefonen og vekker hybelverten. Glimrende hentet han er her. Hallo? Du, han er kommet. Beklage. Var du på julebordet? Var du på julebordet natt? Nei, nei, nei. Men du kommer til å bli lønnet på en viss plass, og det er høyt over himmelen. Takk skal du ha. Ha det. Hei. Ja, vi må spreng for å nå bråten din nå. Hei. Hvor slår han av dere dyre her da? Der, ja. Der, ja. Ja, men nå skyter jeg. Ja, dere er i hvert fall fulltallig nå. Hvordan vurderer du sjansene mot Blackburn? Det synes jeg var et usett vanlig vanskelig spørsmål å svare på så tidlig på morgenen. Men det skal gå bra. Sjansene er... I hvert fall er det en stor mulighet. Ja, stor. Så stor. Men vi skal gjøre alt for at vi skal gjøre jobben vår. Og så kan vi tenke på hva som skjer i Varsa. Skammelse til Varsa. Neil Pearce står i veien. Soltvedt. Stensås. Mater på nå Rosenborg. Han klarer med å lure Batty der, Stensås, dessverre. Rekstad rydder opp i storstil bakerst for Rosenborg. Soltvedt. Inni. Flikkes videre av Brattbakk. Kalle Løken! 1-0 Rosenborg! Han har ikke hatt noe spesielt god kamp til nå. Men når det virkelig gjelder, Kalle Løken med en strømperuller av de helt store. 1-0. Nå reiser vi til kanskje det som var den kampen som... Skulle du si at den signaliserte et definitivt, bare behold den? Ja, jeg behold foran meg. Du er så kjempebra. For at vi skal til en kamp som rystet Europa. Det ble egentlig den første kampen, liksom at vi oss selv skjønner at det her er noe... enda større enn det vi faktisk har opplevd inntil da. Mm. Selv om vi syntes det var stort da. Mm. Det gjorde vi når vi kvalifiserte oss i Istanbul, ikke sant? Mm. Men det var ganske spesielt. Mm. Og at vi da hadde muligheten til å gå videre til kvartfinalen. Mm. På bekostning av Milan. Og da var Milan stor. Da var Milan stor, og det var... De rundspilte oss jo på Lerkendal, da. Ja, det var det jeg tenkte. 4-1, ikke sant? Det var jo på en måte en utklassing og en maktdemonstrasjon på Lerkendal. Ja. Og jeg snakket med, skulle du si, vår felles Rosenborg-venn Åge Aleksandersen. Ja. Fordi at jeg hadde jo sluttet, så jeg snakket med han på kampdagen på formiddagen, for vi møttes tilfelligvis, og han lurte på hvor gærlig kan det her gå? Altså, det var litt sånn frykten for at det her ikke skulle bli bra. Skjønner jeg. Men hva tenkte dere? Jo, altså, tenkte vi da, så vi dro jo da, det her var jo, var det 6. eller var det 4. desember? Kampen gikk 4. desember. Ja, 4. Mm. desember, og det var jo vinter i Norge, mm. så vi dro da ned til Frankrike, mm. velplanlagt, ikke sant? Og jeg må si det at vi da gjorde... Vi sammen, spillere og trenere og andre ledere, en kjempejobb. Mm. Og husk på at, men da var det sånn da, at man restet ned til Frankrike for å liksom at spillere skal konkurrere om en plass på laget. Nei. Laget var klart, mm. så vi drillet et lag, mm. altså. Mm. Et mønster. Ut fra sånn som vi opplevde av Milan på Lerkendal. Mm. Og den liksom overmodigheten vi visste der. Men vi var helt klare over at først og fremst så er vi nødt til å gå ut på San Siro da. Mm. Og gi dem problem. Mm. Og det vil si at vi trent nesten et forsvarsspill. Mm. Sånn... Vi trent angrepsspill, og vi trent overganger. Mm.
Og vi trente veldig på det å tørre å stå høyt mot dem, så de ikke fikk, fikk bare stå og trille ball. Innerst inn, trodde du eller håpet du at det gikk an å vinne den kampen? Jeg var så naiv, jeg vet jo, fotball og Rosenborg, at om jeg trodde, men vi hadde i hvert fall ikke tapt. Nei. Vi kom litt tilbake til emnet, jeg tror, og det å klare å få den spillergruppa til å tro det samme som du trodde. Det er jo det som ofte er kunsten for en anfører for lagprestasjoner. Ja, og det er riktig. Men det nytter ikke bare mål, altså. Altså, dem, den sjøsikkerheten som de visste fram fra avspark, vil jeg si, i Milano, den ble skapt gjennom opplevelsen og lykkes gjennom et spill der de 11 stort sett spilte sammen hele tiden. Snapper Brattberg. Stygt gjort av Boban. Ikke har hatt noen stor dag. Kommer Hegge. Og skårer! Oi, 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 oi! Vegard Heggem skårer! Og Rosenborg leder et nydelig angrep. Et nydelig angrep. Og i øyeblikket er Milan slått i bakken. Det er samhandlingsbegrepet, Nils. Altså, hvorfor ble det ikke bare samarbeid? Nei, altså... Du har jo definert samhandling. Det er et veldig godt spørsmål, og, det husker jeg på. Du stilte meg veldig tidlig. Hvordan har du hentet det begrepet fra? Jo, når jeg begynte å feste her ned på papiret da. Det var vel, og da er vi i 98. Det var sabbatsåret ja, ditt, det, antagelig. Ja. Før det. Men da strukturerte og systematiserte. Ja, strukturerte. For at du bygde opp hele Champions League-perioden, 95, 96, 97, 90, og så tok du et år fri, ja. Og så kom du tilbake, ja. Som en kule i 99. Ja, ja, det var jo bra kule i 98, du og Trond. Vi var jo det, men 99 slo vel alt. Ja, det gjør jo det. Men tenk tilbake nå. Samhandling, det er veien til suksess. Det vil si at du aktivt går inn fra og bruk medarbeiderne dine, medspillerne dine da, i fotball, ikke sant? Bruk dem, og at de bruker det positivt for at helheten, altså laget, altså bedriften, skal bli best mulig. Fra å må samarbeide til å vil inderlig. Ja, og de kommer til å oppleve det. Det er veldig å få til et sånt miljø da, som gjør at de opplever at det å arbeide på den måten det lønner seg. Ikke bare for kollektivet, men for seg selv. Og det ligger jo i det postulatet med å gå på banen og få gjøre hverandre god, ikke sant? Og vi fikk det jo veldig synbart, jeg har jo brukt det. Det startet egentlig med Leo. Men Roar da er jo kanskje den mest... Det å sprengo andre spillerens dårlige passninger. Skjønner du hva? Altså, ja, liksom du, de jobber så hardt med å gjøre laget godt, at det gjør ikke om du får en slipassning, det var en sprengo, vet du. Og hvis det går til motspiller, så er en på plass å gjenvinne den da. Der og litt enig med Runar, for det er veldig stort rom bak forsvaret til Real Madrid. De står høyt opp i banen. Sånn ja, så er det Sigurd. Ja, så går det litt for mye på tvers. To passninger for mye på tvers. Og den var bra, det er en glimrende ball. Og så er det Brattberg. Og du, all verdens land. Nils, vi må til vår venn med flytsonemodellen, ja. Som vi var innom. Det er jo litt artig, for jeg har suttet på pressekonferanser sammen med deg, hvor du har sagt litt i foredragssammenheng, og han har et navn som kun kan nyses. Ja. Ja.
Csikszentmihalyi, ja. Det er jo fryktelig museer å sette av. Ja, ja. Da vi over på roller, sant? Så det ganske interessant, og det med rolleforståelse da, og rolleaksept i forhold til det mønstret, altså samhandlingsmønstret man jobber etter. Og det er helt avgjørende. Og det må man øve seg på da. Det oppstår jo ikke av seg selv, vet du. Det må jo bevisstgjøres det. Og derfor så vet jo du alle spisskompetensene til det spillerne på laget du spilte på. For det var jo opplært sånn. Sånn at de gjorde jo andre han også. Og det er jo helt klart, jeg synes jo han Braut Haaland er veldig god. Har en spisskompetanse som er, han har fart, kraft og avslutning. Bare for å ha sagt det, der når på siste tredjedel da, og kanskje enda lenger ut for han er så rask, vet du. Altså, han kan spilles rett igjennom. Og da minner jeg om en... Ja, den jo. Ja, akkurat. Forskjellen til han... Sigurd du tenkte på? Nei, Sigurd var litt begge deler. Ja. Men jeg tenkte på en Gjøran. Han kunne ikke spille igjen fra midtstreken. Det var ikke mye vits. Nei, det var ikke vits i det. Var du løpet opp? For forskjellen mellom egenskaper og ferdigheter, ja, Nils, for det var du opptatt av. Ja, det er ganske interessant. Og det har jeg fått litt ros for, eller vi da. Fordi at det ble i psykologisk og i pedagogisk litteratur og sammenheng, så blandes det ofte. Men for meg, som holdt på med fotballspillere da, først og fremst til når det her ble begrepet vårt skap, så, altså, ferdigheter, det er iboende egenskaper som har blitt gjort synbare, ikke sant? Altså egenskapene våre, det ligger i talentet vårt. Altså, men det hjelper ikke om du er god til noe hvis det blir inn i her. Du må bruke det til noe. Det er jo spisskompetansen din, det. De spesielle ferdighetene du har. Du kan være rask, ikke sant? Du kan være god på høv, ikke sant? Du kan ha finta som er spesielt, og knyttet til situasjoner og roller. Men det er medspillerne som gjør det mulig for deg å komme i de posisjonene. Det er jo hele, det er jo samhandlingsgrunnfundamentet, ikke sant? I vår filosofi så er jo, det brukes jo ofte når det gjelder motoriske ferdigheter, vet du. Sånn som ja, finte og teknikk da, som vi sier i idretten. Men det gjelder alle forhold. Altså, man kan kalle det sosiale ferdigheter. Det er for eksempel det å utvikle da, ja, et forhold til medspillere som gjør at du går ut på banen for å gjøre dem best mulig. Sant? Sarinen. Som en fin hverandre uansett Rosenborg-spillerne i dag. Det har vært veldig bra bevegelse, men samtidig også presist passningsspill. Det er klart det er lettere å spille passninger når det er mange valgmuligheter. Opererer alltid flere sammen. For Forsberg, det blir også forslått inn! Og Tristan Bære for et mål! Og igjen er det Asa Karada som sender Lerkendal og Trondheim og Norge til himmels! Et kjempeangrepp! Tatt ut av læreboka. Og det der er stor fotball her, Eggen. Ja, det er vakkert. Det finnes ditt ord her nå. Hvilken kamp Karan har gjort. Men litt av poenget her da. Hvis du tenker på, når du studerer et lag som Milan, ikke sant? Og det sender jeg videre til, det gjorde jeg til deg også, og du brukte det. Altså, når vi ser på en motstander, ikke sant, så ser vi, hvor er det vi kan ta dem hen? Ja.
ikke alltid alle de problemer de kan gi oss, det klart. Milan kan jo gi oss problem til og med før vi går ut på banen. Skal du si det sånn? Vi må tenke på det. Altså, vi, kan vi gi dem problem? Jeg måtte jo, mens vi snakket, Nils, så måtte jeg bla meg opp på lagoppstillingen til Milan. Og det tenker jeg at det er også litt typisk for Rosenborg I gullperioden, og for Eggen-metoden. Og det har noe til felles med Drillo. Fordi at du var, det du forteller her nå, altså dere var jo usedvanlig godt forberedt, og Bjørn hadde jo litt av den rollen som jeg tok tidligere, altså med å være sånn faktaforberedt, og gjøre et grunnarbeid, men dere gjorde jo en strategisk vurdering inn mot kampen som åpenbart var veldig god. Ja. Og så det en del av det psykologiske, sånn som jeg, du får korrigere meg hvis du uenig, men det en del av det psykologiske at du ikke så opptatt av å lære deg navnet på spillerne på det andre laget. Du mest opptatt av å formidle hvor mulighetene ligger og hvor svakhetene ligger. Det tilbakemeldingen, det har jeg opplevd selv, og det har jeg fått tilbake fra spillerne. Ja. Når jeg drev og jobbet med litt både bokmanus og skrev oppgave, at du løftet folk gjennom og, skal vi si, minimalisere betydninger, ikke gjøre dem viktige, de store stjernene som alle visste navnet på, men som du sa, hva hette han, Tien, han Høyen der på midten. Nei, det var litt bevisst da. Og vi har jo humret litt av det. Det var sikkert flere ganger, men det var med en en franskmann, vet du, på Zidane, ja. Mm. Så sa jeg den Bent at de har en, jeg tror han hadde nummer 10, kan det stemme? Ja. Ja. De har en 10er som ganske brukbar. En franskmann. Mm. Jeg vet ikke hva han heter for noe, men han tar du. Mm. Så det var liksom, men jeg var vel så naiv at jeg trodde at det, at man gjorde jo det da. Men det å snakke ned, ikke snakke ned, men det å ikke bruke mye tid på motspillere, uansett hvor meritert de annet enn å se hvor det, du potensielt kan utnytte svakhetene. Helt klart. Demmers og lag. Skjer etter mulighetene der du kan ta dem. Mm. Ja. Der det kø! Og der det skåring! Oi, oi, det mål! Det spiller Sørlinger og hvem som lader det, for det Norges mål! Det var Trond Egil Solfødt. Veldig stor vilje blant alle Rosenborg-spillerne I feltet. Her får vi en reprise. Det gjelder Heggen! Heggen, der! Og det Stensås, Rusfeldt. Til slutt så blir det Soltvedt. Alle var involvert, minus Jantfall. Det var 1-0, der. Praktfullt, der og der og der. Hvem det som ikke var med på det der? Pass på nå. Oi! Ah, det det som ikke skal skje, altså. Det har skjedd litt for ofte. Man kommer rett tilbake og skårer. Nei og nei og nei. Det har vi sett før her på Lerkendal til Torbjørn. Det fantastisk fin skåring av Juventus. De kjemper på høyrekanten, slår en innoverskrudd ball som... Det ser ut som det Vieri som stusser. Det ser Vieri som presses. Det vi ser, det var veldig nær. Ja. De Livio som slår et veldig fint innover... Nils Arne Eggen, du har nettopp vært en tur inne hos spillerne. Hva sa du nå? Jeg sa at innsatsen bra, men dyktigheten ikke all verden. Vi fikk jo den åpningen på andre omgang vi skulle ha, så skårde de bare en par minutter på det. En sånn klassisk, litt urutinert, altså litt for lite aggressivt på det innlegget. Vi var nok folk, men alt I alt skal de ha ros for vel gjennomført kamp. Vi veldig nære godfot-teorien, Nils. Ja, det jo det godfot-teorien det her. Ja. Alle har en godfot. Mm. Og noen får aldri brukt den, for de har vært faktisk bevisst satt I situasjoner
der de ikke har mulighet for å bruke den. Mm. Og de har blitt avkrevet prestasjon i alt det de ikke kan, og bevisst. Mm. Og det fikk en veldig sånn aha-opplevelse. Du vet, da vi hadde, og vi har dem jo fortsatt, ungdom i arbeid på Lerkendal. Mm. Og jeg hadde hatt liksom åpningssekvensen da, hvert år. Mm. Eller hvert år, det var mange grupper av, i løpet av et år, vet du. Jeg tror de var i 3 måneder, eller noe sånt. Nok om det, og da hadde jeg et sånt standard åpningsspørsmål. Spørsmål, at hva er du god til? Mm. Og da fikk jeg svar, det, her var jo ungdom som hadde droppet ut, ikke sant? Mm. Jeg er ikke god til noe. Mm. Jaså. Mm. Men er det noe du liker å holde på med? Jo da, det var det. Mm. Men de har aldri blitt av, liksom spurt om det. Om hva de kunne, eller kunne gjøre, ikke sant? De har fått liksom kjeft for alt det de ikke kunne gjøre. Mm. Og det de gjorde gærlig da, selvfølgelig. De var jo ikke mors beste barn, det var jo ikke det. Du skjønner poenget mitt. Mm. Og det viste seg at de hadde jo godfota til 1000. Mm. En var jo veldig god til å spille gitar, for det annet, ikke sant? Mm. Ja, men da må du jo gjøre det, men da har du ikke noen gitar, vet du. Litt sånn, altså, men da ordner vi det. Mm. Ja. Men da gjorde du akkurat det foredraget, Nils, for at da identifiserte du hva er du flink til, og så sørget du for at man fikk praktisere det man var flink til. Derfor. Og godfotteorien i kortform er vel å sette opp folk i situasjoner de behersker best mulig, så ofte som mulig, egentlig. Meget god til. Ja, han står jo der. Ja da. Ja. Du har skrevet det i bokform før. Ja. Så, det er gamle, godt formulert. Er det. Ja, men det er godt at jeg har noen som husker på for meg. Da. Men det er også, for det er jo interessant, for at du er inne på akkurat det der når du bruker eksempelet fra dem som da ikke har blitt sett. For der snakker du i forhold til motivasjon. Den viktigste motivasjonen er å føle seg som, hva står det bak oss? Som en viktig del av et samhandlingsmønster som virker. Ja. Der er jo fotballaget da, veldig godt, gir veldig mange gode bilder på det. Mm. Ikke sant? Altså, når vi var på det beste da, vet du, så måtte jeg jo, da, vi kunne ha trenet døgnet rundt. Mm. Hadde kommet til å gjort nok nå. For da, du opplever å lykkes sammen, ikke sant? Og det er mye sterkere enn bare det å oppleve å lykkes som individ. Mm. Men da? Da, ladies and gentlemen, da er det game over. Vi har litt. Jeg synes det gikk over all forventning. Da. Veldig, veldig bra, Nils. Du har levert en solid første omgang. Nå er det bare en andre omgang igjen. Var vi sulten på suksess? Du har trent et lag til seriegull på Østlandet et sted. Det var magre år i Trondheim, men noe stort var på... Velkommen til Orkdalen. Ja, tusen takk for det. Ja. Jeg har jo vært der før. Hva? Blir du en gang ferdig, eller? Det er bra, men det gikk bra, altså vi har holdt på lenge siden. Nei, jeg, vet du, Nils, det var helt, det her var fantastisk. Jeg blir jo faktisk 80 år nå. Jeg vet ikke. Ja, og da sier jeg det at jeg har bare et ønske om en gave. Mm. Og det var den jeg nettopp formulerte nå, at Rosenborg skal bli Rosenborg. Rosenborg på topp. Må være Rosenborg. På banen. Og utenfor banen.